Vi går aldri lei slappingmaskinen, og her kommer den igjen. Denne gangen har vi piffet opp slappingmaskinen med en dev og røkt ål. Hvorfor du så våt I ansiktet, Kai? Hei, du vet, jeg har blitt klasket I trynet med en ål, da, vet du. Ja. Ja. Da det bare å ta fram plasttrusa, for nå kommer kakkelakkene. Når vi ser kakkelakkene tasse rundt I lysken til sjabbe, så det vanskelig å ikke tenke på de 40 eggene som hundkakkelakkene drasser med seg og kaster rundt seg, slik bonden strør frø på åkrene om våren. Innen I Silent Library I dag, men denne gangen så skal den fylles med is. Det virker ikke som Christian noensinne skulle ta seg trusa her. Dette her en av de aller verste øvelsene. Dette slikking av tå. Thank you.
Fem av seks deltakere enige med oss to. Det der var helt forferdelig.